Jeg liker å si at jeg ikke er en helt vanlig jente. Jeg mener vel egentlig at det ikke finnes noen vanlig jente, for vi er alle forskjellige. Norske kvinner har aldri vært så sterke som det vi er i dag. Hei, jeg heter Dina Olivia Nilsen. Jeg er 19 år, oppvokst i Langhus, og jeg er deltaker i Miss Universe Norway 2015. Mennesker. I dag jobber jeg som kursleder for Human-Etisk Forbund og journalist. Jeg synes det er viktig å kunne se verden fra flere sider og utfordre seg selv til å trå utenfor sine komfortsoner. Jeg er Dina, og jeg har lyst til å representere norske kvinner på et helt nytt nivå.